Velkommen til denne tekniske guiden om Dyson SV14. Vi er Kelatos Informática, spesialister på teknisk reparasjon. Vi henter enheten din hjemme hos deg, utfører en gratis diagnose og sender deg et tilbud før vi reparerer. Ingen telefonsamtaler, ingen turer. Vi holder til i Calle Joaquín María López 26, Madrid. Praktisk, transparent og profesjonelt. Lenke i BS kroner i velsen. Mange brukere har opplevd at Dyson SV14 begynner å lage merkelige lyder, som om noe sitter fast inni den. Dette kan skyldes en defekt motor som ikke fungerer som den skal. Hvis problemet ikke blir løst raskt, kan det føre til ytterligere skade på enheten, og i verste fall kan det stoppe helt opp. For å utføre motorbytte på din Dyson SV14 trenger du noen verktøy. Du vil trenge en stjernes kroneruttrekker, en flat kroneruttrekker, en tang og en ny motor til Dyson SV14. Først, for å åpne enheten, må det finnes kronerune som holder dekselet på plass. Bruk stjernes kroneruttrekken til å skroneru ut alle skronerune. Forsikronere deg om at du har en beholder for å oppbevare skronerune, så du ikke mister dem. Når dekselet er løsnet, løfte forsiktig av for å avdekke motoren. Den defekte motoren er vanligvis plassert nær bunnen av enheten. Du kan se at det er flere kabler som er koblet til motoren. Før du fjerner motoren, må du ta bilder av hvordan kablene er koblet til, slik at du kan koble dem tilbake på riktig måte senere. Bruk den flate skroneruttrekkeren for å løsne klipsene som holder motoren på plass. Vær forsiktig når du fjerner motoren, slik at du ikke skader de omkroneringliggende komponentene. Når motoren er ute, kan du installere den nye motoren. Plasser den nye motoren i samme posisjon som den gamle, og fest den med klipsene. Koble kablene tilbake på samme måte som de var før. Pass på at alt sitter ordentlig og er godt festet. Når alt er på plass, kan du sette dekselet tilbake på enheten og skroneru det fast med stjernes kroneruttrekken. Husk å skroneru skronerune godt til, men unngå å overstramme dem. Når du har lukket enheten, er det på tide å teste om alt fungerer som det skal. Slå på din Dyson SV14 og sjekk at motoren går jevnt uten rare lyder. Hvis dette begynner å føles for komplisert, husk at vi hos Kelatos henter enheten din hjemme og sender den tilbake reparert. For å unngå at motoren blir defekt igjen, sørg for å rengjøre filteret regelmessig og sjekke for blokkeringer i slangen. Det er også viktig å unngå å suge opp store gjenstander som kan skade motoren. Hvis du ikke vil risikere skade enheten din, hos Kelatos henter vi den, reparerer den og leverer den hjem til deg overalt i Norge. Lenke i BS kroner i velsen.